Ansatte kan få personalrabatter til en verdi av inntil 8000 kroner per år. Men det forutsetter at varen eller tjenesten omsettes hos virksomheten. De kan også få en personalrabatt hos tredjepart så lenge varen eller tjenesten omsettes hos arbeidsgiveren. Dersom du får en samlet rabatt i løpet av året på 9000 kroner, så er det 1000 kroner som er skattepliktig. Men det finnes unntak. Disse unntakene vil være skattepliktige fra første krona. Rabatten er fra en forretningspartner av arbeidsgiveren. For eksempel en elektriker som da vil få en rabatt hos grossist. Eller rabatter ansatte opptjener ved kjøp av varer eller tjenester for arbeidsgiver. For eksempel bonuspoeng på kjøp av flybilletter til tjenestereiser. Eller at arbeidsgiveren gir noe tilbake til tredjepart for at de ansatte skal få tilgang til rabatter. Dette kan være et typisk fordelsprogram. Og hva er så verdien på den skattepliktige fordelen? Det er omsetningsverdien i sluttbrukermarkedet, altså hva det selges for.